skal jeg inn og møte Petter igjen, og denne gangen med litt mer kraft. Selvfølgelig er jeg på fenger, Dorte. Oh! Dette er 10 år siden. Det er akkurat 10 år siden. Du har ikke blitt en dag eldre. Nei, det er det du holder på med der. Og jeg fikk det ikke av. Jeg skulle holde tale etterpå, og det var umulig å få av den leirebehandlingen. Alt hva jeg har gjort for deg, Dorte. Se hva jeg har holdt på med her. Det er noen år og noen hoteller siden sist jeg møtte Petter Stordalen. Dette er hotell nummer 195. Jeg vil at alle som kommer inn skal tenke sånn. Dette er jo spinnvilt. Men alt ved deg er spinnvilt, Petter. Nei. Jo, det er det. Det fleste er faktisk ganske normalt. Men det er bare fordi du føler at jeg er en krysning mellom en teletubby og kaptein Sabeltan. Og en Duracell-kanin. Hvis man tror at det bildet man ser av meg i TV eller leser om, er livet mitt. Det som det skrives om er festdagene. Og det er de færreste dagene i livet. Når jeg begynte å si at jeg er glad i mandager. Jeg elsker mandag morgen! Så er det mer sånn det rundt at jeg er glad i alt som starter opp. Jeg er egentlig glad i hver dag, jeg, Dorte. Du, har du dårlig tid? Tid, Dorte, er noe vi har, det ikke vi har lenger. Jeg tenker ikke veldig mye på hva som skjer neste uke. Akkurat i dag så tenker jeg kun på at vi skal åpne The Hub. Jeg lever veldig mye i nuet, og de siste årene har lært meg at det er viktig. Ingen av oss vet hva som skjer fremover. Så vær fornøyd. Og Petter vet helt klart hva han snakker om, for livet er uforutsigbart. Jeg skulle gjort alt i verden for at Gunnhild ikke skulle blitt syk. Samtidig så mener jeg at noen av de fineste tingene vi hadde sammen, hadde vi når vi faktisk var på sykehuset i Amsterdam. Plutselig får du tid til å snakke enormt mye. Og da plutselig så får du tid til å lytte. Tid til å stille alle de spørsmålene du aldri har fått tid til. Og det er sånn du lærer et annet menneske å kjenne på en annen måte. Og det var jeg heldig, og Gunnhild lærte også sikkert meg å kjenne på en annen måte. Og derfor sier jeg at det var mye fint i tida i Amsterdam. Forplikter det å være så rik som du er, da? Penger, etter mitt syn, skal ikke stå i banken. Penger skal investeres i å skape, for mitt vedkommende, nye arbeidsplasser, nye hoteller, restauranter. Jeg vet at ikke jeg kan gjøre alt, men alle kan gjøre noe. Og jeg skal være med å gjøre noe, og ressursene mine gjør at jeg faktisk kan gjøre mer enn veldig mange andre. Så ansvar, det øker med mulighetene dine. Du har 3 barn. Det er et voldsomt ansvar de skal leve opp til, da. Jeg var veldig bevisst når jeg begynte å bygge opp hotellskapet at jeg ikke skulle overføre arven. Dette var min drøm. Jeg skulle ikke dytte dem på barna mine, liksom. Og de fortalte meg at de ville inn i hotellskapet alle sammen. Da kjente jeg bare på den der motivasjonen det ga. Dette kommer til å overleve meg. Mennesker dør, ikke ideer. Og det er nettopp ideene og galskapen som har gjort Petter til den han er i dag. Skal jeg blåse av et fyrverkeri her på åpningen? Som er hvor jeg er inspirert av Dubai, liksom. At du blåser av fyrverkeri rundt hele bygget. Men skal se, den riggen som må til for å bare lage det stuntet oppe der, er helt spinnvill. Er dere klare? Ut her i dag, så skal jeg gjøre en volt nesten direkte og være opp ned. Og så skal jeg prøve å snurre rundt min egen akse. Har du vurdert å søke rollen som James Bond eller noe? Jeg har sendt inn flere søknader. Jeg har aldri blitt kalt inn til intervju. Da skal jeg være Bond-pikka, så jeg sier det.